Det er nå den 1. mai 2012, og jeg skal snakke om et veldig viktig tema i dag. Likestilling. For balansen mellom kvinnefolk og menn, den fortsatt ikke helt lik. Og nå mener jeg rett og slett at oss mannfolka skal få et par ting som oss ikke har, som dere kvinnfolka har hatt i mange år. Som oss aldri har fått muligheten til å ha. For meg så er det en spesiell nedverkelse å være den eneste i venninnegjengen som ikke har det jeg skal snakke om nå. Jeg føler meg utenfor, og det gjør meg deprimert. Og jeg klandrer Gud. Når mannfolk ligger så langt etter, rent psykisk og fysisk, mest fysisk, og mangler den evnen som oss ligger så langt etter meg, som dere kvinnfolk har hatt i helvete mange år, både før og etter Jesus Kristus, da mener jeg det lov til å tvile på Gud. For hvorfor skal det være sånn? At jeg skal være den eneste? Hvorfor? Skal jeg gå rundt og se på at alle venninnene mine har det, mens jeg selv ikke mestrer å ha menstruasjon? Hvorfor skal jeg være den eneste blant alle mine venninner som ikke har menstruasjon? Jeg bare spør, hvor er likestillingen i 2012? Jeg har spurt mine spørsmål. Nå er resten opp til Gud og rettferdigheten. Vær så snill, gi mannfolk menstruasjon. Og ikke minst, evnen til å føde barn. Det er ikke så mye å be om i det store bildet.